Godt over en halv million mennesker har så langt sett filmen Fremmed blod. En reise Norden på tvers i skogfinns kultur og historie. Nå kommer boka som tar reisa til nye oppdagelser. Du skal bare holde kjeften og låte stenene prate. Vi dukker enda lenger ned i fortiden. Jeg har lyst til å ha deg med på en liten skattejakt. Ja. Jeg tror det er felles forfar for oss to. Hvorfor fer du fra en gård når du er odelsgutt? Ja, det har jeg lurt på. Vi går djupere ned i magi og ritualer. Vi ser på hva som skjedde med dem som reiste til Trøndelag. I folketellingen i 1801 så er det 48 personer i Vera. De fleste av dem er av rugfinsk herkomst. If you are a young girl, the bear may want you to take you with him to get married with you. So take care.